Iversen i Rosenborgs forsvar. Her da, avslutning! Ja, så her ble det også rom i mellomrommet, og så rundt på kant, og innlegget her da. Da får med... Her da, innlegg! Ja, det er ikke langt unna. Ja, det er ballskikkelige og ballsikre spillere her. Vi ser her igjen, Gangstad, flott gjort. Kjempepassning til Engenvik, drar seg forbi en mann inn foran mål, bakerste! Han er videre her, skal du klare å skape gjennomspillet? Det er ikke offside! Redning! Det er redning, det er redning! Vennene spiller fint her. Ja, det er meget, meget bra. Meget bra spill av Rosenborg. Skal det bli en ny scoring her da? Grusomt. Får en sjanse til. Må ha den på rette foten da. Også avslutning. Ja. Ja. Og så dyttes det ned. Og det er straffespark. Det er straffespark i Abrahallen. Klinke den i mål, det er pent satt det av... Ja, veldig bra det. Her er det skummelt, her er det skummelt. Tid og rom, passning, avslutning! Og sted inn. Heading mot mål. Her da, åh, det er en stor mulighet. Ja. Slipp dere ut her da, Rosenborg, gjør det. Rolig med ball selv under mye press, Rosenborg-spilleren. Her er det Gangstad som fører ballen mange herrens meter, og klinker deg i mål! Ja, du har du sett for en scoring! Og så et kjempegodt mellomspill, og så keeper, og ja, det er den der. Sønnen satser derimot på fotball, her kan derimot Byåsen skape noe. Nei, blir ikke det store. Ja, fin vending, sterkt der Hammerås, åh, oh, ja, i nettveggen. Forsøkte jeg der Gangstad, da tar han bare med seg keeperen. Og så, oi, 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 oi. Det er Engenvik. Skal du få det til da, skal du gjøre det helt store. Ja, fin dragning der, og så avslutning, keeper, redde det. Ja, en lur variant der, men han må dempe den før han skyter, men skuddet er jo strålende. Kjemperedning. Bruker litt lang tid da. Men avslutning her. Ja, neste gangen mange av de Byåsen-guttene her får muligheten til å spille mot et Rosenborg i en finale. Og så da er det Rosenborg her. Ja, den klareres. Første stolpe. Forsøkes tusen. Åh, oh, det er nesten.